Jeg sier for noe, Fred. Jeg sier vi kjørte Ulrik på ham en gang. Og da den. Dette mye verre. Ja, det tror jeg. Hæ? Nei. Nei, jo, det jo bra. Hva heter du, da? Einar heter jeg. Hei, Einar. Hva synes du om Tirol du gjør i fjellene? Ja, det taler vel for seg, tror jeg. Helt utrolig. Det helt enormt. Oi, makkert. Så smart. Veldig smart. Da sto det nesten i 2 minutter, og skulle liksom time det. Vogna slang sånn, så skal han inn sånn. Og da satt du i den vogna, uten framdrift, og ventet på sånn som du kjører inn. Og ble på han. Gud, vi... Jeg starter utfordring. Ja, når jeg løp. Var det litt sikkert, eller? Du er bedt å avbilsire. Du har fått meg innru med denne filosen. Og så sier han, ta lyda med ut på turen der, og så tegner vi på en forsky når vi kommer hjem. Ja, vi gjør det. Strick.